utstyret var tungt, skiene var tunge, stavene var tunge. Når du da førte stavene fram, så stoppet de ofte ikke før de da stoppet av seg selv. I forhold til da hvor vi stopper de gjerne ved beina omtrent. Du måtte lange ut veldig for å kunne gå fortest mulig diagonalgang på nesten flatmark. Så derfor så ble man jo gående veldig dypt, veldig langt ut, og det er kanskje derfra du har den virkelig der å lange ut terminologien. Det er vanskelig å holde balansen. Skikkelig vanskelig, liksom. Du har ingen peiling på hvor du egentlig er balansemessig. Fryktelig vanskelig. Det er morsomt her at folk kommer bort og sier for eksempel at den imitasjonen av Hjelmset, det er den beste, det er min favoritt. Fy faen, den er så bra, altså. Jeg gjør jo ikke noe annet enn å bare riste på hodet. Det er jo lærløst og løst, og han slapper i hvert fall av, virker det som, i leddene. De dingler jo som bare det. Vi kan ta Didrik Tønseth helt til slutt, fordi han er på en måte piken av moderne diagonalgangsteknikk, da. Høy frekvens, veldig høy frekvens. Korte tak med armene. Først har du 50-tallet, 80-tallet, Oddbjørn Hjelmeset, og så har du Didrik, da, til slutt. Man slipper ikke så mye stavninger, sånn som man gjorde før i tiden. På den måten her, sånn, man går mer sånn her med armene nå. Så både høyere frekvens, du går høyere generelt, rettere bein, og armene blir også da gående kortere.